ute og nytte godvær I dag. Dro med meg kajaken til Jeløya. Så nå jeg ute og padler fra Trondvika og rundt radioen oppover mot Gullholmen. Sola står på 10 grader og det helt blikk. Perfekt kajakvær. Jeg skal over dit. I mellom fastlandet og den øya der så det veldig, veldig djupt. Der går det seilbåter og så videre. De har jo lang kjøl. Så på stigende vann vil jeg tro det en del strøm I mellom akkurat der. Så det det jeg skal prøve å jakte på nå. Litt grann vann med strøm og bevegelse. Og så har jeg hørt at det en del rullesteinstrender rundt på øya der. Så får vi se. Det blir spennende I hvert fall. Jeg har hatt lyst til dette her I mange år, og endelig så sitter jeg I kajaken og på vei over. Man må gripe øyeblikket. Ses på øya. Der var vi over. Vi ser, lokk ut, blå himmel. Sånn. Deilig, ass. Dra I land kajaken, så han ikke forsvinner på havet. Skal vi se. Sånn. Nå, jævler, vil mål. Der. Det bare å spenne. Spenner på seg sekken og tar med seg stanga. Rimelig sikkert at jeg alene på denne øya her. Der radioen på andre siden. Der det I hvert fall tre fluefiskere. Masse turfolk. Nei. Det bedre å kose seg på disse øynene helt alene. Gir en bedre følelse. Nei, nok filming. Fisking. Må jo prøve denne havabårflua, prototype. Den helt ok å kaste med. Skulle hatt kanskje en klasse tyngre I stang, men jeg har litt problemer med disse her bucktail-fibre her. Så på den neste så skal jeg kjøre UV-lim herfra bak I siden. På begge sider klemmen flat, sånn at dette partiet her holder seg på plass. Og da vil også flua vigle mer. Så det blir steg 2 I basseflua. Det smakte godt. Mistet en på 1,5 til 2 kilo I sted. Den tok på speyminoven. Jeg
Jeg tør ikke å si det, men det var fortommen som røyk, ass. Jeg sto og tenkte på det. Skal jeg bytte spissen til litt tjukkere, eller? Så det gadd jeg ikke. Kosta meg den fete sjøretten. Ja, ja, sånn er det. Man lærer. Fikk i hvert fall en liten vin enn der, da. Så da er man glad igjen. Fortsett å kaste. Nå begynner det å hjelpe, vet du. Sjekk den her, da. Ja. Det var en penere sjørett. Nydelig. Og deg, ja. Ja, skal få igjen friheten. Se her. Vær så god. Oi, oi, oi. Så jævlig deilig. Bye-bye.